skal jeg raskt se på programkoden som er vist i innenfor videoen. Så her øverst så har jeg opprettet en klasse, og det starter med class, og så mellomrom, og så navnet på klassen, som i dette tilfellet er ledd. Så da oppretter jeg en klasse som skal hette ledd, og så definerer jeg klassen her, og avslutter definisjonen med en krøllparentes. Her er først noen public elementer, så jeg har en funksjon som er en konstruktør som heter ledd, så har jeg en metode void begin, metoden void on, metoden void off, og til slutt metoden boolean status. Og den siste er den eneste som returnerer en verdi, og derfor heter den ikke void foran. Alle disse her er public, og det gjør at de er synlige for resten av programmet. Så man kan da skrive for eksempel led.om on for å slå på en lysdiode. Så har vi noen private, som er en underscore pin og underscore status, og disse kan ikke brukes av resten av programmet. De er bare synlige innenfor scopet til klasse led. Og så avsluttes det hele med en krøllparentes og et semikolon. Så det er definisjonen av klassen, men så definerer vi medlemmene. Og dette her som er inne i klassen er da medlemmene. Så vi ser at den første her når vi går inn på medlemmene er ledd, kolon, kolon, og så ledd igjen, og så int pin. Her refererer vi til det som er oppe her i public, og det er konstruktøren. Det er den vi bruker når vi oppretter et nytt objekt. Og det eneste han gjør inni her, det er rett og slett at han ser at den private variabelen, underscore pin, skal være lik variabelen pin, altså det som vi skriver når vi oppretter en variabel. Så går jeg inn til neste funksjon. Det er en void, så det er en returnering verdi. Og så er det led, kolon, kolon, som betyr at det er klassen led. Og så har jeg en funksjon eller en metode som heter begin. Og inni den metoden så gjør han bare en ting. Han sier pin mode, og så bruker han verdiene fra underscore pin, og så setter han den til en output. Og likevel er det med neste void led, kolon, kolon, on, som er da koden for å slå på lysdioden. Da bruker han koden digital write, og så underscore pin for å si hvilken pin han skal slå på, og så sender han det til high, så han slår på lys der. Og så endrer han den private variabelen status til 1, så at når han lyser på, og der status 1, og så avslutter han med en krøllparentes. Så har vi void led kolon kolon off, og det er ganske lik, bortsett fra at her så har vi low i stedet for high, og vi setter den private variabelen underscore status til 0, så at når lyset A, så skal status være lik 0. Så jeg liker den en boolean, eller bool led kolon kolon status, for å kunne sjekke status, og den returnerer kun verdien status, som enten er 0 eller 1, basert på det som blir satt i digital led on og digital led off. Og dette er altså definisjonen av medlemmene. Så når jeg har kommet så langt i koden, så har jeg gjort alt med opprettelsen av klassen led og definert medlemmene i klassen. Så nå er vi klar til å starte med selve programmet. Og dette her vil jo ligne mye på det man har gjort før, men her aller først så setter jeg led, som er klassen, altså mellomrom, og så navnet på et objekt. Så i dette tilfellet så er led lys 1, og så parentes 12. Så jeg ser at vi skal lage et nytt objekt som heter lys 1, og det skal sende verdien 12. Så gjør det samme med led lys 2, og den skal ha parameteret 13 som blir sendt. Og her har jeg laget en linje så at du kan legge inn led lys 3 basert på hva du ser av led lys 1 og 2. Så da oppretter han rett og slett så langt to objekter, og du kan opprette et tredje objekt basert på klassen led. Så går vi inn i void setup, og her setter bare lys 1, punktum begin, og da kjører han den funksjonen som vi så her oppe, scroller opp her, til begin, og så kjører han pin mode, basert på den pin der, til en output. Og så gjør han sammen for lys 2, og her kan du også selvfølgelig sette en begin hvis du lager et lys 3. Så går det inn i void loop, der vi har den vanlige programkoden vår. Og her ser vi lys 1, punktum, on, og så parentes. Dette betyr at
Lys 1 skal kjøre metoden on, og vi vet at den endrer så at lyset blir slått på. Og så er det bare en vanlig kode delay 1 sekund, og så ser jeg lys 1 off. Og likevel så får jeg bare en pause, og så slår jeg på lys 2. Og hvis jeg nå hadde hatt et lys 3, så kunne jeg bare ha gått her nede, og så kunne jeg bare skrevet lys 3, punktum, on, for å slå på lys 3. Nå har jeg jo ikke opprettet et lys 3, så da må jeg i så fall gå opp på linje her, så må jeg si at jeg skal ha, basert på klassen LED, så skal jeg lys 3, og den skal da være på for eksempel pin 11. Og da må jeg jo gå her og si lys 3, punktum, gin, parentes, semikolon. Og nå vil lys 3 på pin 11 kunne slås på. Eksperimenter litt med den koden her, og se om du kan utvide den og legge til andre metoder, for eksempel. Det var det.